sannsynligvis den breieste koalisjonen I norsk politikk noen gang står samlet mot datalagringsdirektivet. Det en koalisjon som innbefatter folk fra Fremskrittspartiet, fra Høyre, fra Kristelig Folkeparti, fra Venstre, fra Senterpartiet, fra Arbeiderpartiet, fra SV, fra Rødt, folk som upolitiske, folk som sosialister, folk som sosialdemokrater, konservative, liberale, liberalister, apolitiske. Det mange som skeptiske, det mange som motstandere, det mange som her, og det enda flere som med på denne kampanjen på nettet, og som gjør at vi blir hørt, og forhåpentligvis blir hørt, før direktivet blir en virkelighet I Norge. Noen har beskyldt Senterpartiet for å gjøre dette om til en EU-sak. Det ikke det. For oss datalagringsdirektivet I strid med grunnleggende verdier I vårt partiprogram. Jeg vil mistenke noen av tilhengerne om å gjøre dette til en EU-sak. Jeg skal ikke trekke inn enkeltpersoner, men jeg ville hørt lyden fra Erna Solberg om det var den rødgrønne regjeringen som hadde foreslått datalagringsdirektivet og ikke EU. Det mange tilhengere av direktivet. Politiet har valgt å stille seg I front for disse. Jeg vil sitere noe som politiets fellesforbund sa da det I 2005 var snakk om økt bruk av romavlytting. Da skriver politiets fellesforbund til Stortingets justiskomitee. Telefonsamtaler blir ikke brukt I forbindelse med planlegging av organisert kriminalitet. Deltakerne I nettverkene helt bevisste på ikke bruke telefoner I slike, til slike samtaler. I dag hører vi politiet I en helt annen virkelighetsbeskrivelse, og vi må utnytte det at våre motstandere tilpasser virkelighetsbeskrivelsen til det formålet de vil oppnå. Det ikke troverdig. Oslo sentrum et av de mest overvåka byområdene I hele verden, I hele Europa. Det har foregått nærmest uten opposisjon. Mens nå har man kommet til et punkt hvor mange titusenvis, kanskje hundretusenvis, kanskje millioner av nordmenn har sagt at vi godtar det ikke lenger. Hvis ikke alle dere og enda flere hadde engasjert dere, så hadde faktisk dette direktivet gått gjennom uten diskusjon. Det hadde kanskje ikke blitt en skikkelig høringsrunde engang. I 1789 så stormet franske borgere av Bastiljen. De gjorde det for borgerrettigheter, for grunnleggende rettsprinsipper, for grunnleggende borgerrettigheter I samfunnet. Vi har hatt en kontinuerlig kamp siden da for de borgerrettighetene. Og de borgerrettighetene nedkjempet I vårt menneskerettighetssystem. Og det nedkjempet I rettsstaten vår, og I de rettsprinsippene som staten vår bygget på. Problemet at alle disse prinsippene finnes bare I den analoge verden. Når vi beveger oss inn I den digitale verden, så finnes plutselig ikke her rettsprinsippene lenger. Da oppheves på en måte grunnleggende rettsprinsipp, grunnleggende menneskerettigheter og grunnleggende rettigheter som vi har kjempet for helt fra den franske revolusjonen oppover. Nå det på tide at vi gjør et oppgjør akkurat sånn som borgerne gjorde I Paris I 1889. At vi tar et opprør for å si at den digitale verden også en del av våre liv. Den digitale verden registrerer også en del av våre liv, og vi skal like store borgerrettigheter I den digitale verden som vi har I den analoge verden. På Oslo S det 500 overvåkingskameraer. Hvis logikken til de mest ivrige overvåkingstilhengerne stemte, så burde Oslo S vært det tryggeste stedet I hele Norge. Og det tror jeg med hånden på hjertet ikke så mange som ferdes her I byen mener at det Det mange som sier at det ikke noe problem med overvåking hvis man ikke har noe å frykte. Og til det så synes jeg vi skal si to ting. For det første skal vi si at på ett vis har jo alle noe å frykte. Ikke for det vi gjør noe galt de fleste av oss, men for det at vi har noen ting som vi mener at andre som vi ikke har invitert inn ikke skal få innblikk I. Vi har alle noe som heter privatliv og et behov for å beskytte det. Det andre vi skal si det at den minste minoriteten I et hvert samfunn det enkelte menneske. Den enkelte borger. Så spørsmålet jo ikke om 80 eller 60 eller 51% av en befolkning sier at vi synes det greit med overvåking. Spørsmålet jo hva minoriteten synes. Og hva den enkelte synes.
Og vi er jo her i dag for å stå opp for alle dem som sier nei til mer overvåking, og som sier at vi har gått hit, men nå skal vi ikke uten å tenke oss om bevisstløs gå lenger. Det er ikke sånn at det at kanskje noen registrerer oss som står her nå, ødelegger livet vårt. Men det betyr at noen for det første samler informasjon om deg som du ikke vet at de har. De vet noe om deg som du ikke vet, og det kan få konsekvenser for deg når du søker en jobb, når du skal gjøre noe annet, når du blir fengslet andre ting. Det andre er at de bryter loven. Et overvåkingssamfunn er stort sett alltid et ulovlig samfunn. Og det partiet jeg kommer fra, det livet jeg har levd, har vært et liv som har vært overvåket. Det er det ingen som higer etter. Norge tok et oppgjør med det i Lundkommisjonen 1997. Jeg tror ikke det betyr at det ikke overvåkes nå. Hvis jeg ikke overvåkes nå, så er det fordi jeg ikke er muslim. Jeg er ikke utgruppa lenger. Men hvordan tror dere det er å gå i moskéer på Grønland for tida? Hvordan tror dere det er å være tilhenger av det som kalles radikal islam i Norge, uten at du har gjort noe så helst gale? Hvis man spurte da, skal det være lov å overvåke telefonen til han med det lange skjegget som kjører drosjen der og tror veldig mye på Mohammed Allah? Skal det være lov eller ikke da? Så sier folk, ja det skal være lov. Hvor mye informasjon kan man da med datalagringsdirektivet samle om alle de andre i dag? Det er den ene grunnen. Men det andre er at jeg er også tilhenger av en ideologi som har hatt ansvaret for å skape noen av de verste overvåkningssamfunnene i verden. Eksemplifisert i dag med det samfunnsfengselet som finnes i Nord-Korea. Og som kommunist og sosialist og marxist så vet jeg noe om hvor langt og hvor ille det kan bli hvis du tillater overvåkning. Hvis du skaper et overvåkningssamfunn. Og nettopp med på venstresiden, har et spesielt ansvar for å si nei til denne type tiltak og denne type tankegang. Fordi at det i vårt navn er skapt samfunn som registrerer absolutt alt om menneskene og styrer samfunnet etter det. Og hva er så da likheten mellom sosialdemokratiets overvåkning av venstresiden i Norge i etterkrigstida og Nordkorea? Hva er likheten i den totale ulikheten? Jo, det finnes én likhet. Begge deler ville vært mye verre med datalagringsdirektivet. Høyre er partiet som til slutt kommer til å avgjøre hva Stortinget skal mene om datalagringsdirektivet. Og nettopp derfor er det selvfølgelig mange både i partiet og utenfor partiet som er veldig opptatt av hvor vi lander. I partiprogrammet vårt har vi uttalt oss til at vi skal stille oss kritisk til innføring av nye lover som øker adgangen eller omfanget til overvåking i samfunnet, og at personvernhensyn må veie tungt ved vurdering av nye etterforskningsmetoder. Skal partiet mitt legge dette til grunn når de skal velge sitt standpunkt, så er det helt åpenbart at Høyre må lande på et nei til datalagringsdirektivet. Det datalagringsdirektivet dreier seg om, det er å innføre en plikt til lagring av de dataene om ringing og elektroniske spor og tidspunkt på det. I realiteten da, en på en måte som vil gi en registrering av nesten kontinuerlig av hvor man er, når man for eksempel har en sånn telefon. I tillegg til at vi har overvåkningskameraer overalt i Oslo by. I tillegg til en omfattende anledning til romavlytning. I tillegg til at en rekke helseopplysninger om oss registreres. I tillegg til at det nå jobbes med å innføre en brikke på biler som skal kunne registrere hvor en bil er. Ja, det er ikke science fiction. Det er et seriøst forslag som vi jobbes med. Kjære dere, vil vi ha en samfunnsutvikling der vi i større og større grad registrerer opplysninger om oss selv? Vil vi ta sjansen på at det ikke kommer på avveie, og at vi ikke sitter i en debatt om 10 år om at det jo kan være mange andre fornuftige måter å bruke de samme registrene og dataene på? Nei, vi vil ikke den samfunnsutviklingen, dere. Derfor skal vi nå si nei til datalagringsdirektivet. Tusen takk, Bård Vegard. I 1948 så satt den engelske sosialisten George Orwell og skrev på en roman som skulle bli 1984. I den så beskrev han et overvåkingssamfunn. I 1948 så var det science fiction i ordets rette forstand. Det overvåkingssamfunnet som George Orwell beskrev, det var ikke mulig å få til med datidens teknologi.
I 2010 så setter ikke lenger teknologien sine egne grenser. Det vi som må sette grensene for teknologien. Og når overvåking og rettsstatsprinsipper krasjer, når flertallet og minoriteten krasjer, da skal vi som står her være på rettsstatens og personvernets side. Dette er ikke slutten på kampen mot DLD. Dette er egentlig faktisk bare kanskje begynnelsen på slutten. Fortsett å engasjere dere. Blogg, skriv, snakk, kontakt politikerne. Denne kampen er ikke over, men når den er over, er det vi som skal vinne. Takk for at dere kom.